vi ska ha både stativ och så ska vi köra lite... Turn off the music! Okej, okay, jag ringer dig sen. Hej, Thomas. Ringe? Hej. Thomas Jensen. Gång med ett nytt talkshow-program. Jag ska lova det, ja. Ska lova det? Jag ska lova det. Du ska laga det. Ja. Lage, lave, lave, lage, det är moro. Det är assistenten min, Pepe. Thomas. Pepe. Hej. Jobbar tidigt på Exo som servitör, jag träffade där. Ja. Vi har ligget sammen. Jeg bare tenkte, jeg tok med et forslag som kanskje kunne være noe, altså, vet ikke om du synes om det? Ikke, altså ikke helt. Hva du tror om meg? Hva tror du om meg? Altså, hva jeg tror om deg? Tror du virkelig at jeg har sansen på sånne bilder? Tror du det? Hæ? Forbanna homoseksuelle kuk! Haha! Jeg elsker deg, min venn, og det skal du vise deg from the bottom of my heart. I wanna have fucking good sex with you. Jeg synes det er ganske bra. Det er veldig bra ut. Jeg synes det er god sex. It's not unusual want to be loved by anyone. Jeg vil at du skal på mange måter nå være en ensom ulv i et bur. Og du har ikke fått kjøtt på lang, lang tid. Hvordan tror du den ulv ville vært da? Smygende! Farlig! Hva tror du? Nei, altså... Ta bilder, Peppe! Ta bilder! Ikke meg! Bare han! Bare han! TV-stjern som skal fremhøye verden! Hatt masse hindringer! Vent noe vei opp i verden! Hør du det bra? Hør du det bra? Din jævel! Jeg synes du har det bra nå. Du tar på kostyme. Jeg tar på kostyme til deg. Kostyme? Men jeg kan ikke ta bilder i dette her. Det er akkurat det vi skal gjøre, for jeg synes det er en jævlig bra forslag. Dette føler jeg blir veldig rart, da. Jeg ser at jeg står i buksa nå, Peppe. Dette blir jævlig bra. Du, vi kan ikke ha dette her, vet du. Ja, det er du glad i Hålsov. Hålsov. Hesteridning, sprangridning. Ja. Such a bad boy, such a bad horse! Jeg vil at du også skal stå i buksa, for det fremmer kunstig. Ja, men det er ikke noe vits. Det er sånn vi skal. Det skal vi bare gjøre sånn tid. Du, dette er... Du har ødelagt alt meg, så får jeg helvete! Kom deg ut! Kom deg ut! Sikke menneske, er du på en barn? Sikke på en barn! Sikke!